Stortingets møte er lovlig satt. Representanten Siv Mossleth vil fremsette et representantforslag. Siv Mossleth. President, på vegne av representantene Bengt Fasteraune, Åslaug Sem-Jakobsen, Jenny Klinge og meg selv, så finner det nødvendig å fremme et forslag om konsekvensutredning av utfasing av kobbernettet. Takk. Representanten Marit Arnstad vil fremsette et representantforslag. Marit Arnstad. Ja, president, på vegne av representantene Sandra Borch, Siv Mossleth, Heidi Greni, Geir Pollestad og meg selv, så vil jeg fremsette et forslag om etterlevelse av rovviltforlikets bestemmelser om beiteprioriterte områder og yngleområder for bjørn. Takk. Representanten Åslaug Sem-Jakobsen vil fremsette et representantforslag. Åslaug Sem-Jakobsen. Takk, president. På vegne av representantene Kjersti Toppe, Marit Knutsdatter Strand, Heidi Greni, Per Olaf Lundteigen og meg selv, så vil jeg fremsette et forslag om å lovfeste at det skal gjennomføres helseundersøkelse av barns somatiske og psykiske helse i forbindelse med all omsorgsovertakelse. Takk. Forslagene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de sakene som er oppført på endret dagsorden nummer 12. Sak 1. Innstilling fra valgkomiteen om suppleringsvalg til internasjonale delegasjoner, innstilling 28S 2019-2020. Saken som her ligger til behandling har ikke ligget ut i den reglementsbestemte tid, det vil si 48 timer. Med hjemmel i forretningsorden paragraf 46 vil presidenten foreslå at Stortinget likevel behandler saken nå. Ingen innvendinger er kommet mot presidentens forslag, og ingen har vært bedt om ordet, og da anses det som vedtatt. Sak 2. Redegjørelse av utenriksministeren om viktige EU- og EØS-saker. Utenriksminister Ine Eriksen Søreide. Utenriksminister Søreide, vær så god. Og presidenten ber om ro i salen når folk går ut. President, med både nye EU-institusjoner, brexit og viktige saker på både EUs og vårt sakskart, er det et godt tidspunkt for den halvårlige redegjørelsen. I fjor ba jeg Stortinget om å få ta med flere statsråder i redegjørelsen på høsten for å kunne gå enda dypere inn i enkelte problemstillinger. I år har blant annet brexit gjort at vi tar sikte på deltakelse av også andre statsråder i debatten 5. november, og dette er da avklart med Stortinget. La meg først gi noen overordnede betraktninger om situasjonen i Europa før jeg går nærmere inn på de mest sentrale spørsmålene på den europeiske politiske agendaen og aktuelle EU- og EØS-saker. Vi har de siste årene sett en global tendens bort fra multilaterale løsninger og rammeverk. Populisme og lettvinte løsninger har vært, og er, fortsatt på fremmarsj. I Europa er det likevel tegn på at den populistiske vinden er i ferd med å løye noe. Flere partier med pro-europeiske budskap hadde betydelig framgang ved Europaparlamentsvalget. De høyrepopulistiske partiene gikk riktignok også fram, men mindre enn mange hadde forventet. Samtidig er det fortsatt usikkerhet i europeisk økonomi. Manglende evne til å finne fungerende løsninger kommer fortsatt til å gi spillerom for dem som ønsker mindre forpliktende internasjonalt samarbeid, både i Europa og globalt. Det er også i mange tilfeller de samme kreftene som ønsker å forstyrre demokratiske valg, undergrave uavhengige medier og domstoler og motarbeide oppbyggingen av det sivile samfunn, også i europeiske land. For Norge er derfor samarbeidet med EU om utfordringer her i Europa, men også om globale utfordringer, helt sentralt for å forsvare våre grunnleggende verdier og interesser. Det er også avgjørende for å fremme vår og fremtidige generasjoners sikkerhet og velferd. President, for regjeringen betyr det å bruke handlingsrommet i EØS-avtalen og påvirke, ikke primært å motsette seg regelverk når det er vedtatt i EU.
For de som er imot EU og EØS, er det å bruke handlingsrommet ofte synonymt med å bruke reservasjonsretten. For regjeringen dreier det seg derimot om å påvirke regelverksutviklingen i tråd med norske interesser. Det gjør vi best ved å medvirke aktivt i en tidlig fase, og ikke ved å reservere oss i etterkant. Jeg kommer tilbake til noen eksempler på det. Regjeringen fører en effektiv europapolitikk som utnytter de mulighetene som EØS-avtalen gir fullt ut, ikke minst å delta i ekspertgrupper under kommisjonen når forslagene er under utarbeidelse. President, brexit og situasjonen i Storbritannia har preget og preger fortsatt mye av nyhetsbildet. Siden forrige redegjørelse har Storbritannia også fått ny regjering, som har blitt enig med EU om, med EUs forhandlere om justeringer i deler av utmeldingsavtalen. Den vesentlige endringen i avtalen er at den såkalte backstoppen for irske grensa er erstattet med en ny permanent ordning for Nord-Irland. Den nye ordningen innebærer at hele Storbritannia kan forlate EUs tollunion. Samtidig betyr ordningen at all vareimport til Nord-Irland, også fra Storbritannia, skal avkreves EU-toll. Norsk eksport til Nord-Irland vil derfor også i fremtiden kunne skje på samme vilkår som til resten av EU, mens eksport til Storbritannia vil måtte skje etter det nye brittiske regelverket. Alt i alt betyr dette at irskegrensa fortsatt vil være åpen, og at tollgrense, momsgrense og den regulatoriske grensa i praksis vil gå i Irskesjøen mellom øya Storbritannia og øya Irland. Prosessen med å få godkjent og implementert avtalen i Storbritannia pågår fortsatt. Denne uka stemte det brittiske underhuset for å implementere avtalen, men mot den foreslåtte tidsplanen for videre behandling. Den videre behandlingen av avtalen er inntil videre lagt på is, og det er usikkert hvordan den videre prosessen i Storbritannia blir. Parallelt med behandlingen i parlamentet har Storbritannia bedt EU om en utsettelse av uttreden til 31. januar 2020. Det er opp til de andre medlemslandene om en slik utsettelse skal innvilges, men signalene som kom fra EU i går var at en utsettelse høyst sannsynlig vil gis. En beslutning er ventet om kort tid. President, for Norges del vil en utsettelse bety at vi opprettholder forberedelsene til brexit både med og uten avtale, inntil vi med sikkerhet kan si hvordan dette ender. Vi har avtaler og ordninger på plass for begge utfall. Jeg redegjorde for disse i min forrige redegjørelse i mai. Siden da har vi i tillegg formelt undertegnet avtalen med Storbritannia om fiskeriforvaltning ut 2019 i tilfelle no deal. Det gir forutsigbarhet ut året. Forhandlingene med EU, inkludert Storbritannia, om fiskeriåret 2020 har så vidt begynt. Norge har inngått en trepartsavtale med makrell mellom EU, Færøyene og Norge for 2020. Vi skal om kort tid også forhandle en egen makrellavtale med EU for 2020. Fra norsk side er det en forutsetning at en brexit uten avtale ikke vil endre Norges andel i makrellavtalene, uavhengig av en eventuell ny fordelingsnøkkel mellom Storbritannia og EU. Regjeringen fastsatte i mars forskriftsendringer som skal bidra til å sikre Norges tilgang til legemidler ved brexit uten avtale, og dermed ivareta befolkningens liv og helse. Regjeringen vurderer nå behovet for ytterligere tiltak i forskrift knyttet til legemiddelforsyninger. Gitt de usikre omstendighetene, mener jeg at vi er forberedt på Storbritannias uttreden av EU, så langt det lar seg gjøre for Norge. Men det er viktig å huske at fortsatt gjenstår det som kanskje er enda viktigere nå, hva slags forhold Storbritannia skal ha til EU i fremtiden. Det vil også få konsekvenser for Norges forhold til Storbritannia. Uansett om brexit skjer med eller uten en avtale, så er det i vår interesse, og det er også vårt mål, å ha et så godt og nært samarbeid som mulig med Storbritannia. Regjeringen jobber nå for å kartlegge hvilke områder som skal prioriteres i de kommende forhandlingene med Storbritannia etter brexit, og vi har tett dialog med både Storbritannia og EU. President Ursula von der Leyen ble før sommeren valgt til å lede Europakommisjonen for perioden 2019-2024. Kommisjonens øvrige medlemmer skal godkjennes av Europaparlamentet etter høringer av hver enkelt kommissærkandidat. Etter det oppnevnes det samlet kommisjonskollegiet endelig av EUs stats- og regjeringssjefer i det europeiske råd. Det har vært til dels høy temperatur under høringene i Europaparlamentet. De ble avsluttet tidligere denne måneden, og flere av kandidatene har måttet trekke seg. Det har medført forsinkelser med innsettingen av den nye kommisjonen. Etter planen skulle den overtatt 1. november, men det er nå utsatt til 1. desember. President, ny ledelse i EU betyr også nye muligheter for Norge.
Det er positivt at de overordnede målsetningene til den nye kommisjonspresidenten i stor grad sammenfaller med regjeringens strategi for samarbeidet med EU, som vi lanserte i fjor. Vi deler hennes ambisjoner om det grønne skiftet, om sosial inkludering, økt konkurranseevne, digitalisering, videreutvikling av det indre markedet og ikke minst forsvar av rettsstat og demokrati. Vi ser også behovet for at Europas stemme blir tydeligere på den internasjonale arenaen, slik von der Leyen har tatt i ordet for. Vi har felles verdier og felles interesser å forsvare. Regjeringens medlemmer vil raskt etablere kontakt med kommissærer på sine ansvarsområder når den nye kommisjonen er på plass. Og vi vil også synliggjøre norske posisjoner og gode felleseuropeiske løsninger. Norske interesser skal og vil bli ivaretatt. Regjeringen vil også jobbe aktivt med å knytte kontakter i det nye Europaparlamentet, og jeg vil oppfordre alle de politiske partiene til å gjøre det samme. Regjeringens strategi for samarbeid med EU 2018-2021 bygger på fire hovedstolper. Norge skal bidra til et økonomisk sterkt Europa, et fritt Europa, et trygt Europa og et ansvarlig Europa der landene samarbeider for å møte felles utfordringer. Vi utarbeider nå en serie med posisjonspapirer med basis i strategien, der vi presenterer våre europapolitiske prioriteringer. Intensjonen er å bidra til økt synliggjøring og bevisstgjøring i EU om våre avtaler med EU, vårt bidrag til det europeiske samarbeidet og norske interesser. Hovedmålgruppa er EUs institusjoner og politiske beslutningsdeltagere både i Brussel og i andre europeiske hovedsteder. Vi jobber også målrettet overfor EU-institusjonene med å informere om våre posisjoner i særlig viktige spørsmål for Norge, som for eksempel Arktis og nordområdene. President, gjennomslag for norske interesser både i Europa og globalt forutsetter alliansebygging med land der vi har felles interesser og verdier. Da er det naturlig å starte i Norden. De nordiske landene har et sterkt verdifellesskap, og som åpne økonomier er vi helt avhengige av respekt for det rettslige og institusjonelle rammeverket som har blitt bygd opp i etterkrigstida. I sommer vedtok de nordiske statsministrene en ny visjon for det nordiske samarbeidet, hvor klima, konkurransekraft og sosial inkludering er sentrale prioriteringer. Prioriteringer som går rett inn i den europeiske agendaen, og som også viser relevansen av en sterk nordisk stemme i Europa. Og vi opplever at stadig flere ser til både Norden og Tyskland. Da de nordiske statsministrene møtte Angela Merkel i august, ble de enige om å fordype det nordisk-tyske samarbeidet. 17. oktober møtte jeg sammen med mine nordiske kollegaer Tysklands utenriksminister Heiko Maas i Berlin for å diskutere hvordan vi kan samarbeide tettere for å forsvare multilaterale strukturer som vi alle er avhengige av. Det var også et viktig tema på møtet i forrige uke mellom statsminister Solberg og forbundskansler Merkel. President, etter en langvarig opptur ser vi nå igjen faresignaler i både global og europeisk økonomi. Utviklingen er fortsatt positiv i mange europeiske land, men IMF og andre kutter vekstprognosene for EU som helhet. Økt handelspolitisk spenning rammer et eksportavhengig Europa. I tillegg kommer blant annet frykt for negative økonomiske konsekvenser av brexit og høy offentlig gjeld i mange land. Den europeiske sentralbanken viderefører den ekspansive pengepolitikken for eurozonen, men medlemslandene har varierende grad av finanspolitiske verktøy å supplere med. Norsk økonomi går fortsatt veldig godt, men en ny europeisk nedtur kan også ramme oss. Hvis det skulle bli en brexit uten avtale, vil det få konsekvenser for den økonomiske veksten, først og fremst i Storbritannia, men også i EU. OECD la nylig fram beregninger som anslår at britisk BNP i 2021 kan bli rundt 2% lavere, mens tilsvarende nedgang i euroområdet kan bli vel 0,5% lavere. Mesteparten av effekten vil komme allerede i 2020. President, EU er vår viktigste handelspartner, og den økonomiske utviklingen i EU har derfor stor betydning for norsk økonomi. Et økonomisk sterkt Europa er en forutsetning for at vi sammen med resten av Europa skal ivareta vår sikkerhet, fremme våre verdier og opprettholde et bærekraftig velferdssamfunn. Dette budskapet slås tydelig fast i regjeringens strategi for samarbeidet med EU. Vårt hovedbudskap for europeisk økonomi er konkurranseevne, bærekraft og høye miljøstandarder. Fra norsk side er det særlig viktig å videreutvikle det indre marked for tjenester, og ikke minst fjerne hindringer knyttet til grensekryssende digitale tjenester. Regjeringen vil utnytte handlingsrommet i EØS-avtalen og arbeide aktivt for å sikre at norske prioriteringer blir sentrale elementer i den videre utviklingen av det indre marked.
I den forbindelse understreker vi også viktigheten av å forhindre urettferdig konkurranse, sosial dumping og arbeidslivskriminalitet. Arbeidslivskriminalitet er, president, et godt eksempel på hvordan vi utnytter handlingsrommet i EØS-avtalen til å innføre nasjonale regler og ordninger. HMS-kort, godkjenningsordningen i renholdsbransjen, krav om lønns- og arbeidsvilkår og begrensninger i antall kontraktsledd i offentlige anskaffelser er konkrete eksempler på dette. EØS-avtalen har ført til at Norge har gjennomført mange EU-direktiver om arbeidstakerrettigheter på områder hvor vi ikke hadde nasjonale regler fra før. Det har ført til styrka arbeidstakerrettigheter på flere områder. I sin tale til Europaparlamentet i juli sa Ursula von der Leyen at hun som leder av kommisjonen ønsker å arbeide for at alle i Europa har en lønn som det er mulig å leve av. Hun har også uttalt at dette kan oppnås enten gjennom kollektive avtaler eller gjennom lovregulert minstelønn, avhengig av hva som er tradisjonen i det enkelte land. Selv om felles europeiske regler er et gode på mange områder, gjelder ikke dette for regler som griper inn i lønnsdannelsen. Hverken partene i arbeidslivet eller myndighetene ønsker en minstelønn i Norge. Det norske systemet er basert på tariffavtaler og at partene i arbeidslivet forhandler lønn. Den norske arbeidslivsmodellen og trepartssamarbeidet er viktig å bevare. Regjeringen er tydelig i budskapet om at kampen for et anstendig arbeidsliv i Europa må føres innenfor rammene av ulike nasjonale modeller og tradisjoner. I spørsmål om lovregulert minstelønn vil regjeringen og partene bruke de mulighetene vi har for å fremme våre synspunkter, både direkte og gjennom de andre nordiske landene. President, i august i år opphørte INF-avtalen. Avtaler og institusjoner som har vært sentrale for fred og stabilitet i Europa er under press. Norge vil hegne om sikkerhetsarkitekturen i Europa, og samarbeid tjener vår sikkerhet absolutt best. Men vi må forholde oss til at flere av de faste punktene svekkes. NATO er og forblir bærebjelken i sikkerhetspolitikken. Alliansen har i over 70 år bidratt til et trygt og sikkert Norge. Internasjonalt samarbeid presses fra mange kanter, men alliansen har vokst seg større og sterkere. Det sier mye om båndene mellom allierte. Et tettere sikkerhetssamarbeid i Europa kan ikke erstatte NATO, men det kan bygge opp under og i noen tilfeller utfylle alliansen. Derfor legger regjeringen vekt på å videreutvikle politisk dialog og samordning med EU, styrke det praktiske samarbeidet i Europa og sikre gode vilkår for norsk forsvarsindustri. Militær mobilitet er et godt eksempel. Når europeiske land gjennom PESCO-samarbeidet går sammen for å sikre at militære styrker enklere kan forflyttes på tvers av grensen i Europa, bidrar det også til NATOs evne og troverdighet. Regjeringen vil fortsette arbeidet med å sikre Norge mulighet til å ta del i konkrete prosjekter der det er i vår interesse. I september ble Norge tatt opp i European Intervention Initiative. Initiativet styrker vår kontaktflate med sentrale europeiske allierte. Samtidig håper vi at initiativet over tid også kan være med på å styrke Europas evne til å håndtere kriser. Det vil styrke alliert sikkerhet og bidra til byrdefordelingen mellom allierte. En annen viktig prioritet er å sikre norsk forsvarsindustri gode betingelser i det europeiske markedet. Gjennom EØS-avtalen og som eneste tredjeland er Norge med i forsøksordninga for forsvarsforskning under EUs forsvarsfond, EDF. Som en del av en eventuell beslutning om deltakelse har regjeringen jobbet for at Norge skal få anledning til å delta i den delen av fondet som er rettet mot flernasjonalt materiellutviklings- og anskaffelsesamarbeid, der dette er relevant for Norge, for forsvaret og vår forsvarsindustri. Tidligere i år anbefalte kommisjonen, støttet av Europaparlamentet, at EDF skal åpnes for EØS- og EFTA-landene. Vi forventer et endelig vedtak fra EU, først under forhandlingene om det neste langtidsbudsjettet. President, jeg vil også nevne at Norge har tilbudt å koordinere et prosjekt som tar sikte på å styrke helseberedskap og tverrsektorielt samarbeid i Europa ved biologiske og kjemiske terrorhendelser. EU har takket ja til at Norge koordinerer dette arbeidet, og Helsedirektoratet har startet arbeidet med prosjektet. President, la meg så gå over til å omtale aktuelle EØS-saker, og først til finansområdet. Deltakelse i EUs indre marked for finansielle tjenester er avgjørende for norsk næringsliv. Tilknytningen til det europeiske finansmarkedet sikrer at norske finansforetak fritt kan etablere seg og tilby tjenester i hele EØS-området, og at europeiske foretak kan tilby tjenester i Norge. Det er positivt for norsk næringsliv, inkludert for det norske finansmarkedet.
Finanstilsynet har bred og god kontakt med finanstilsynene i resten av EØS-området og deltar som medlem i tilsynsorganene, men uten stemmerett. Erfaringene med dette samarbeidet er gode. EØS-strukturen innebærer et visst etterslep av regler som skal innlemmes i avtalen. Det skyldes dels omfanget og kompleksiteten i regelverket, og dels ettervirkninger av at det tok tid å oppnå enighet om tilpasninger i EUs finanstilsynssystem. Etterslepet er betydelig redusert det siste året. Etter at det ble oppnådd enighet om finanstilsynssystemet i 2016, er et stort antall EU-rettsakter innlemmet i EØS-avtalen, men det er fortsatt 130 rettsakter på finansområdet som ikke er tatt inn i EØS-avtalen. President, Norge er en del av EUs indre energimarked gjennom EØS-avtalen, og utviklingen av EUs energiunion er derfor av stor betydning for oss. I 2018 ble 25% av EUs gassforbruk levert fra norsk sokkel. De siste rettsaktene i ren energipakken ble vedtatt i EU like før sommeren. Pakka vil være sentral i arbeidet med å nå energi- og klimamålene for 2030. Vi støtter EUs ambisjon om å utvikle en ren og konkurransedyktig energisektor til lavest mulig kostnad. Norge er en del av det europeiske energimarkedet, og i det nordiske kraftsamarbeidet samarbeider vi med EU-landene Sverige, Danmark og Finland. Det er i vår felles interesse å få en positiv utvikling på dette området. Under forberedelsene av ren energipakken i EU har vi vært opptatt av å ivareta norske interesser, blant annet for å sikre rammer for effektive energimarkeder og politikken videre fram mot 2030. Ivaretakelse av norske interesser er også helt sentralt når vi vurderer pakka i en EØS-kontekst. Dette er et omfattende arbeid som vil ta noe tid. De grunnleggende elementene i norsk energipolitikk ligger fast. EØS-avtalen rokker ikke ved dette. Vi har, og skal fortsatt ha, full råderett over våre unike energiressurser og utformingen av energipolitikken vår. President, målet med EUs fjerde jernbanepakke er å styrke jernbanens konkurranseevne, så person- og godstransport på bane blir mer attraktivt. Det vil være et viktig bidrag til mer klima- og miljøvennlige transportløsninger i Europa, og bidra til å gjøre togferie til et godt alternativ for flere reisende. Konkurranse er et virkemiddel for å kunne gi kundene et bedre tilbud, samtidig som vi bruker skattebetalernes penger mest mulig effektivt. Flertallet på Stortinget har stilt seg bak den planlagte konkurranseutsettingen i Norge. Og Norge har innført konkurranse helt uavhengig av EUs fjerde jernbanepakke, rett og slett fordi regjeringen mener det er riktig politikk. Fjerde jernbanepakke legger opp til at konkurranse skal være hovedregelen, men det åpnes for å tildele kontrakter om drift av persontogtilbud, som vi gjør med Vy i dag, under visse forutsetninger. Fjerde jernbanepakke inneholder ingen krav om at staten skal gi fra seg eierskapet til jernbanen eller råderetten over jernbanepolitikken. Staten kan fortsatt eie infrastrukturen, og Stortinget vedtar rammene og retningen for drift og utvikling av jernbanen. Vi ser at når nye togselskaper får konkurrere om trafikkavtaler med det offentlige tilbudet, åpner vi også for nye ideer og forbedringer i togtilbudet. Norske myndigheter kommer også fortsatt til å styre sikkerheten og sikkerhetstilsynet med norsk jernbane. Det er viktig, president, å ta del i den felleseuropeiske utviklingen av jernbanesektoren som nå pågår. Vi er i ferd med å etablere et fungerende jernbaneområde i Europa, der alle virksomhetene kan forholde seg til felles sikkerhetsmetoder, der jernbanetjenester kan tilbys på like vilkår, og der ulike deler og komponenter kan kjøpes uten unødvendige byråkratiske hindre. Vi deltar aktivt og konstruktivt i arbeidet til EUs jernbanebyrå ERA, og dette er allerede med på å styrke det felleseuropeiske arbeidet med utvikling av sikkerhetskulturen i jernbanesektoren. Alt for lenge har de nasjonale nedarvende systemene blitt bevart, og dette har gitt jernbanen et mylder av nasjonale særkrav og godkjenningsprosesser som er fordyrende og hindrer utvikling og nytenkning. Regjeringen ønsker at Norge skal være en aktiv bidragsyter i dette arbeidet. President, mobilitetspakka er EUs store regelverkspakke på veiområdet. Formålet med pakka er å modernisere det europeiske transport- og mobilitetssystemet. Flere av forslagene i mobilitetspakka er viktige for Norge og berører norske interesser i stor grad. I Granavolden-plattformen slår regjeringen fast at vi vil bidra til ryddige konkurranseforhold i transportnæringen. Enkelte forslag i mobilitetspakka er utfordrende, særlig revisjon av Eurovignett, som altså er veiprising, og endring av reglene for markedsadgang og kabotasje. Norsk posisjon er at vi ikke ønsker å liberalisere adgangen til kabotasje.
Norge jobber aktivt for å fremme norske interesser på dette området sammen med likesinnede EU- og EØS-land i den såkalte Road Alliance. Vi ønsker å påvirke utviklingen av regelverket. Vi ønsker tydelige regler som kan kontrolleres på en effektiv måte, blant annet gjennom rask innføring av nye teknologiske løsninger. Saken er fortsatt i behandling i EU, og vi jobber for å fremme våre interesser sammen med likesinnede EU-land. President, EU vedtok et nytt regelverk for økologisk produksjon i mai 2018. Det dekker, i likhet med dagens regelverk, hele produksjonskjeden, herunder innsatsvarer, plante- og husdyrproduksjon, akvakultur, foredling, samt kontroll og merking av økologiske produkter. Regelverket omfatter også krav til import av økologiske produkter fra tredjeland. Vi vurderer regelverket som positivt, både med hensyn til forenkling av dagens system for økologistandarder, innstramming av kontroll og rapportering, og norske produsenters mulighet til å utvikle et større spekter av økologiske produkter. Vi er i ferd med å vurdere det nye økologiregelverket for innlemming i EØS-avtalen. Forordningen trer i kraft i EU 1. januar 2021. Det jobbes nå med utforming av utfyllende regelverk på en rekke områder. Vi ønsker å påvirke utviklingen av dette regelverket, og vi bidrar i arbeidet for å sikre at det kan være gjennomførbart i Norge, samtidig som prinsippene for økologisk produksjon ivaretas. Regelverkspakka vil erstatte gjeldende EØS-regelverk på området. President, våren 2018 la kommisjonen fram forslag til EUs langtidsbudsjett og rammeprogrammer for perioden 2021-2027. I forslaget legges det økt vekt på indre og ytre sikkerhet, miljø, forskning, utdanning, digitalisering og andre tiltak for å øke konkurransekraften. Kommisjonens forslag innebærer økte bevilgninger til programmene som Norge har lang tradisjon for å delta i. Horisont 2020 og Erasmus Plus er de klart største i dagens programperiode og står for ca. 85% av den norske kontingenten. Kommisjonen foreslår at bevilgningene til disse programmene øker med henholdsvis 45% og 133% i neste periode. Deltakelse i EUs programmer er et viktig virkemiddel for å nå nasjonale målsettinger på sentrale områder. Ved å delta i EUs forskningsprogram får norske fagmiljøer tilgang til internasjonal kunnskap, kompetanse og samarbeid som bidrar til faglig utvikling. Et godt eksempel på det er da de norske forskerne Maybritt Moser og Edvard Moser, som i 2014 ble tildelt Nobelprisen i medisin etter å ha mottatt midler fra blant annet EUs rammeprogram, skulle gi råd til unge forskere. Søk EU-midler. Får du tilslag, betyr dette ikke bare penger. Samarbeid gir deg også mulighet til å gjøre forskning du ikke kunne gjort alene. Regjeringen har gitt uttrykk for at vår intensjon om å delta i det nye forskningsprogrammet Horisont Europa, med forbehold om beløpets størrelse og Stortingets tilslutning. EUs langtidsbudsjett er ikke vedtatt, og det forventes heller ikke enighet før et stykke ut i 2020. Vi foretar nå en grundig vurdering av programforslagene. Kommisjonens forslag legger opp til betydelige økninger, og fra regjeringens side vil vi vurdere nøye hvilke programmer vi skal delta i. Vi vil sammen med Island og Liechtenstein gi endelig tilbakemelding innen februar 2021 om hvilke vi ønsker å delta i. President, regjeringen støtter arbeidet med å finne felleseuropeiske løsninger på en felleseuropeisk migrasjonsutfordring. Migrasjonstrykket mot Europa har minket sammenlignet med toppåra 2015 og 2016, blant annet som følge av europeisk migrasjonssamarbeid med viktige transitland. Presset på de ulike migrasjonsrutene varierer. Antallet kryssninger over den sentrale middelhavsruta fra Libya til Italia har gått betydelig ned sammenlignet med i fjor. Det samme gjelder den vestlige ruta fra Marokko til Spania, der økningen var betydelig i 2018. Det siste året har det derimot vært en markert økning av ankomster til Hellas fra Tyrkia. Tall fra Europakommisjonen per 15. oktober viser at det hittil i år er registrert 50 000 ankomster til Hellas. Det er 32% flere enn i samme periode i fjor, og særlig er økningen stor for ankomster sjøveien. Det totale antallet asylsøkere og irregulære grensepasseringer i EU-landene er dermed fortsatt høyt. Det samme er dessverre dødeligheten. Andelen omkomne i Middelhavet hittil i år, sammenlignet med den samme perioden i fjor, har gått noe ned, fra ca. 1,4% til 0,8%, ifølge den internasjonale organisasjonen for migrasjon. Det kan trolig knyttes til at en større andel har blitt reddet av både libysk og tyrkisk kystvakt.
Som sagt støtter regjeringen arbeidet med å finne felles europeiske løsninger på migrasjonsutfordringen. Når en permanent fordelingsmekanisme er på plass, er Norge innstilt på å ta vår del av dette ansvaret. Tyskland, Frankrike, Italia og Malta la på EUs innenriksministermøte 8. oktober fram en midlertidig fordelingsmekanisme for migranter som plukkes opp på den sentrale Middelhavsruta. Det innebærer at Italia og Malta åpner sine havner, og til gjengjeld forventes det at øvrige EU-land bidrar til omfordeling av de migrantene som ankommer. Mekanismen som slik den ble presentert 8. oktober møtte ikke våre krav. Det samme mente våre nordiske naboland. Men vi vil fortsette å delta i diskusjonene om løsninger og mekanismer som vi har gjort hele veien. Regjeringen fører en helhetlig og langsiktig politikk for å møte migrasjonsutfordringene. Og gjennom vår satsing på helse, utdanning, jobbskaping og næringsutvikling bidrar vi også til å bedre folks muligheter til å få et bedre liv i sine hjemland. Siden 2016 har vi bidratt med 200 millioner kroner til EUs flergiverfond for Afrika. Regjeringen er positiv til å bidra til en ny finansieringsmekanisme når flergiverfondets mandat utløper i 2020. Disse tiltakene bidrar til å bøte på noen av de underliggende årsakene til migrasjon. Norge bidrar til å gjenbosette flyktninger som evakueres fra Libya. Vi styrker også det europeiske grensekontroll- og asylsystemet gjennom vår støtte til Frontex og EUs byrå for asylspørsmål, samt EØS-midler til Hellas, Bulgaria og Romania. Vi bidrar også med EØS-midler til Hellas, Bulgaria og Romania med vekt på å styrke mottakskapasiteten, og da særlig i Hellas. Disse tiltakene svekker insentivene for den irregulære migrasjonen. Samtidig tar vi vår del av ansvaret for å lette den humanitære byrden i en fastlåst situasjon med stranda flyktninger. President, de siste årene har vi erfart at rettsstatsprinsipper er under press i europeiske land. Rettsstatsprinsippene er en forutsetning for demokrati og grunnleggende menneskerettigheter. Det er også en garanti for at det indre markedet og EØS og annet regelbasert samarbeid skal fungere. Gjensidig tillit til hverandres rettssystemer er det fundamentet som både EU og EØS bygger på. Uavhengige domstoler er grunnleggende for en velfungerende rettsstat. EU-domstolen har i flere saker, senest fra i sommer, slått fast medlemsstatenes plikt til å sørge for uavhengige domstoler. Uten uavhengige domstoler er det vanskelig for staten å sikre individets frihet og rettighet. I sommer la kommisjonen fram en melding med forslag til å styrke rettsstaten i EUs medlemsland gjennom bevisstgjøring, forebygging og håndheving. Forslaget omfatter fremme av en rettsstatskultur, opprettelse av en ny rettsstatsmekanisme for alle medlemslandene og sterkere fokus på håndheving og ved hjelp av EU-domstolen. President, det er positivt at den nye kommisjonspresidenten Ursula von der Leyen ønsker å videreføre en fast linje og ta dette arbeidet videre. Jeg vil også gi honnør til det finske EU-formannskapet, som har forsvar av rettsstatsprinsipper som en prioritert oppgave. Vi vil også styrke vår egen innsats og aktivt fremme rettsstatsspørsmål både nasjonalt, bilateralt og globalt. Godt styresett er viktig for å fremme demokrati og rettsstat. Vi vil derfor også prioritere å følge opp tiltak som kan bekjempe korrupsjon og fortsatt følge opp FN-konvensjonen mot korrupsjon. President, EØS-midlene skal bidra til sosial og økonomisk utjevning i Europa. EØS-midlene er også viktige i arbeidet med å fremme demokrati og rettsstat. I den nye perioden med EØS-midler har vi inngått avtaler med midlene som skal brukes med 14 av 15 mottakerland. Vi forhandler fortsatt med Ungarn, hvor det gjenstår å komme til enighet om forvaltningen av fondet for sivilt samfunn. Det er et ufravikelig prinsipp at forvaltning av EØS-midlene til sivilt samfunn skal skje uavhengig av myndighetene, uansett hvilket land det dreier seg om. Så langt har ikke Ungarn vært villige til å akseptere en løsning som sikrer at forvaltning av midlene til sivilt samfunn skal skje uavhengig av myndighetene. Giverne, Island, Liechtenstein og Norge, står sammen om dette som et ufravikelig prinsipp. Vi fortsetter å følge nøye med på utviklingen av sivilsamfunnet i samtlige mottakerland. Vi har avtalt med flere av disse å prioritere samarbeid om justissektoren og er i forhandlinger med blant annet Polen om et slikt program. President, kampen mot klimaendringene må intensiveres og alle land må gjøre sin del. Ungdom over hele verden tar til gatene og kjemper for miljøet.
Finlands EU-formannskap har jobbet med EUs lavutslippsstrategi og har diskusjonen om klimaneutralitet i 2050 høyt på sin prioriteringsliste. Norge leverer på sine klimamål. Systemet og samarbeidet med EU fungerer. Derfor er det naturlig for Norge å gå sammen med EU i arbeid med å få ned klimautslippene. EU har, som Norge, ambisjon om å sende sin lavutslippsstrategi til FN i 2020. Det er et solid flertall blant EU-landene om at klimaneutralitet i 2050 skal være EUs mål. Enighet om dette krever imidlertid enstemmighet, og Polen, Ungarn, Tjekkia og Estland har så langt gått imot. Diskusjonen går i stor grad på krav om økt finansiering for å sikre en rettferdig omstilling fra de sentraleuropeiske landene, mens andre land løfter fram budskapet i delrapportene fra IPCC som viser at det haster med omstilling for å unngå at den globale oppvarmingen overstiger 1,5 grad. Den nye kommisjonspresidenten har signalisert at hun vil arbeide for å forsterke EUs klimamål for 2030. Regjeringen jobber for og vil oppfordre kommisjonspresidenten til at EUs samlet ambisjonsnivå skal være 55%, og vi vil da melde inn et forsterket norsk klimamål i tråd med EUs ambisjoner. President, Norge har ambisiøse mål for å redusere klimautslippene, og vi samarbeider tett med EU, som har en ledende rolle internasjonalt for å få dette til. I morgen vil EØS-komiteen innlemme EUs klimaregelverk for 2030 i EØS-avtalens protokoll 31. Med dette legger vi grunnlaget for en felles oppfylling av klimamålet i 2030. Norge mener at et sentralt element vil være utvikling av konkurransedyktig nullutslippsteknologi. Og regjeringen er derfor glad for at EUs nye forskningsprogram for 2021-2027 legger særlig vekt på utvikling av nullutslippsteknologi. Vi er overbevist om at CO2-fangst og lagring bør være en sentral del av Europas langsiktige strategi for å redusere utslippene. Det er derfor veldig bra at CCS får økt oppmerksomhet i Horisont Europa. President, brexit-prosessen har demonstrert hvor tett sammenvevde vi er i Europa, og hvor kostbart det er å trekke seg ut av det europeiske samarbeidet. Det viser også med all mulig tydelighet at det ikke er i norsk interesse å snu ryggen til det indre marked og EØS. Brexit innebærer at EU mister en viktig medlemsstat, og vi en viktig partner i EØS. Samtidig har brexit bidratt til å styrke snarere enn å svekke samholdet i EU. Det kan trenges gitt de utfordringene EU og Europa møter i tida fremover. Hvordan løsningene på utfordringene blir, gjenstår å se. Men løsningene blir hverken lettvinte eller nasjonale, som en del populister gjerne vil ha oss til å tro. Europa er vårt kontinent, og utviklingen av Europa skal og må engasjere oss. Det tilsier at vi bør søke mer samarbeid med våre europeiske naboer, ikke mindre. Presidenten vil foreslå at redegjørelser om viktige EU- og EØS-saker legges ut for behandling i et senere møte i Stortinget, og det anses vedtatt. Sak 3. Redegjørelse av justis- og innvandringsministeren om bemannings- og beredskapssituasjon i politiet. Statsråd Gøran Kallmyr. Statsråden bør bruke din talerstolen her på redegjørelse. Statsråd Kallmyr. President, beklager det. Slik er det å være litt uerfaren i Stortinget. President, jeg har blitt bedt om å få komme til Stortinget for å holde en redegjørelse om bemannings- og beredskapssituasjonen i politiet, slik mindretallet i Stortinget har ønsket. Jeg ønsker å avgrense redegjørelsen til det mindretallet har etterspurt, nemlig bemannings- og beredskapssituasjonen. Og jeg viser også til at i løpet av høsten vil fremme en stortingsmelding om selve oppfølgingen av nærpolitireformen. Jeg vil derfor ikke komme nærmere inn på selve politireformen i løpet av denne redegjørelsen. I 2013 var politibudsjettet i Norge på overkant av 12 milliarder kroner. Det var i underkant av 8000 politifolk, hvorav 7800 var politiårsverk i distrikta, i tjeneste rundt omkring i landet. Erfaringene fra 22. juli og andre forhold som allerede i 2008 var behandlet i meldingen «Politiet mot 2020», viste store kapasitetsproblemer i politiet,
både hva gjelder etterforskning og politipatruljen, og ikke minst knyttet til beredskap. Allerede i 2008 ble det en politisk ambisjon om at det skulle bli 2 politifolk per 1000 innbyggere i Norge. Og for å klare dette målet måtte utdanningskullet økes. Denne regjeringen har fulgt opp ambisjonen om å få 2 politifolk per 1000 innbyggere i Norge i løpet av 2020. Og dette har blitt gjort gjennom en systematisk oppbygging av politidekningen gjennom flere år. Fra 1,71 i fjerde kvartal 2013 til 1,95 politifolk per 1000 innbyggere i første kvartal 2019. Fra 2013 fram til og med september 2019 har det kommet i underkant av 1700 flere politiårsverk i Norge. Om lag 1500 av disse politiårsverkene befinner seg nå rundt omkring i politidistriktene. Oslo er det politidistriktet som har fått den største økningen. De har fått en økning på om lag 350 politiårsverk, i tillegg til 50 jurister og flere sivilt ansatte siden 2013. Det har blant annet også vært en kraftig økning i politiressursene til beredskapstroppen. Dette er riktig nok en nasjonal beredskapsstyrke, men den brukes også aktivt i patrulleringer i Oslo, særlig på nattetid og helg. Vi går ikke ut med konkrete tall på beredskapsstyrken, siden dette er informasjon som vi av sikkerhetsmessige årsaker ikke ønsker å gå ut offentlig med. Men utover beredskapsstyrken er det også en kraftig økning i selve politidistriktet. Oslo politidistrikt har nå en politidekning på 2,48 politifolk per 1000 innbyggere. President, i brevet fra mindretallet etterspørres det informasjon om hvor økningen av antallet politistillinger er. Felles for alle politidistrikt er at de har fått en klar styrking av antallet politiårsverk hvis du sammenligner med 2013. Sør-Øst og Øst politidistrikt ble eksplisitt nevnt i brevet. Og disse politidistriktene har fått en økning på henholdsvis 79 politiårsverk og 187 politiårsverk mellom 2013 og første kvartal 2019. Men hvordan er de nye ressursene fordelt, og hva jobber de med? Vi har tall på at nye stillinger mellom 2016 og 2018 er disponert på følgende måte. 43% av dem har gått til politioperative stillinger, og det er her for eksempel vi har politipatruljen. 33% av dem har gått til etterforskning, 10% har gått til forvaltning. Forvaltning er dem som holder på med pass, våpensøknader, utdanningssaker, ID-saker og så videre. 7% er dedikert til forebygging. 2% driver med å opparbeide kunnskap. Og så har vi en annen sekkepost på 5%. En annen myte som har fått festet seg er at det er de sentrale etatene, slik som Kripos, Økokrim og POD, som har fått økningen av de nye ressursene. Det er riktig at i årene 2015 og 2016 var en forsiktig økning i andelen av politiet som jobbet i POD og særorganer. I 2015 og 2016 planla man politireformen, og da var andelen som arbeidet i særorganer oppe i 8,3%. Dette er nå tatt ned til 7,5% i 2019. Og til sammenligning så var andelen i 2014 på 7,6%. Dette betyr at 92,5% av alle politiressurser i Norge, de jobber i politidistrikter. President, det er sjelden at vi ser så store skifter i kriminalitetstrendene slik vi har vært vitne til i de siste årene. Vinningskriminalitet har alltid vært den desidert største andelen av all kriminalitet i Norge. Men den kriminaliteten har siden 2014 falt med 36%. Og det er ganske oppsiktsvekkende, fordi at det var den aller største posten. Og totalt sett har også da kriminaliteten i Norge sunket med 15% i samme periode. Likevel så kan vi jo forstå årsakene. Antallet lommetyveri, innbrudd og personran har sunket dramatisk siden 2013. Både fordi vi har gjort mye bra politiarbeid, men også fordi at
15 000 kriminelle utlendinger er uttransportert ut av Norge. Men det er også fordi at adferden vår har endret seg. I dag har vi langt mindre kontanter på oss. Vips og betalingskort har fullstendig overtatt for kontantene. Vi sikrer hjemmet våre bedre, og mobiltelefoner og andre personlige utstyr er mindre attraktivt til å stjæle, fordi at teknologien har gjort produktene sikrere. President, men nettopp teknologiutfordringene er også det som er de største utfordringene nå for norsk politi. Og her går utviklingen rasende fort. Og la meg forsøke å sette dette i et perspektiv. Da jeg vokste opp, var min verden mye mer lik min fars verden enn den verden mine barn vokser opp i dag, sammenlignet med min verden. Da far min vokste opp, så var det TV, det var radio, det var telefon. Og det var det i min barndom også. Men det barna mine vokser opp i, det er noe helt annet. Det er en helt annen teknologisk verden, der USA og Europa er bare noen få tastetrykk unna. Og nå går utviklingen raskere enn noen gang. Det tok 78 år før 50 millioner personer brukte telefon. Det tok 38 år før 50 millioner hadde radio. Når Pokémon Go kom, så tok det bare 19 dager før 50 millioner brukte den. Denne rivende teknologiutviklingen har også stor betydning for kriminalitetsbildet. Teknologien har ført til en stor reduksjon i den tradisjonelle kriminaliteten, men det har også åpnet opp for en annen og en alvorlig kriminalitet. Og det er den kriminaliteten som har økt mest, det er overgrep mot barn. President, bare siden 2014 er det en økning på 162% i saker med overgrep mot barn under 16 år. Internett og nettbaserte løsninger brukes for eksempel til å presse norske gutter og jenter på rommene sine til å begå overgrep mot seg selv. Dette er kyniske personer som står bak. De utnytter usikre ungdommer, lurer dem til å utlevere nakenbilder av seg selv, og deretter starter utpressingen. Ungdommene blir truet med at nakenbilder skal bli spredt rundt til for eksempel Facebook-vennene deres. Tenk dere å være 16 år og bli utsatt for noe slikt. Et selvmord lensmann i elitabygd i Norge fortalte om, viste seg å ha en bakgrunn i en utpressingssak, der en gjeng marokkanere som i Marokko satt og utga seg for å være en jevnaldrende jente, og dermed fikk lurt ut en nakenbilde av en ung gutt, og deretter startet utpressingen. En slik trussel kan for mange ungdommer være mye verre enn å bli frastjålet en jakke eller en mobiltelefon. Derfor er det også opprettet enheter for digitalt politiarbeid i alle politidistrikt, og det opprettes også nå i distrikt for distrikt nettpatruljer, og det skal det bli i alle distrikter. På den måten så kommer også politiet nært den yngre garde, dem som ikke er vant til å ringe, men dem som er vant til å chatte. Og på den måten så bygger vi tillit og åpner kanaler på ungdommens premisser. Teknologien har også åpnet et helt nytt univers for kriminelle. Via Darknet kan du få kjøpt og solgt nær sagt alt av kriminalitet. Her blir det tilbudt stjålne kreditkort. Narkotika selges med både kvalitetsstempel og ratingssystem på selgeren. Her kan du få kjøpt våpen som maskingevær og håndgranater. Du kan også få kjøpt overgrepsmateriale av barn, eller bestille et direkte overført overgrep av et lite barn på Filippinene. Noen få tastetrykk på en internetside og vips, så kan du bevege deg inn i et kriminellt univers helt uten IP-sporing. Dette er som eBay, det er bare at produkter er illegale. Her i salen er det kanskje få som kjenner til hvordan de skal gjøre det, men jeg er nok redd for at de fleste 14-åringer der ute, de vet godt hvordan de skal gjøre dette. Skal vi ha et politi som kan oppklare og forhindre kriminalitet, så holder det ikke lenger med bare det tradisjonelle politiet. Vi må også ha et politi som er i stand til å beskytte barn og unge, eldre og bedrifter, fra å bli svindlet, utnyttet og utsatt for overgrep via nett. President, vi er nødt til å ta inn over oss et kriminalitetsbilde, der Egon Olsen er byttet ut med Simon Levjev, Tinder-svindleren. Og derfor har også regjeringen satset på å bygge opp IT-kompetansen i hvert eneste politidistrikt, for det som skjer nå over hele Norge, det skjer på gutte- og jenterommet, både i de små og de store kommunene.
Men det er ikke bare i politidistriktet vi har bygd opp IT-kapasiteten. Kripos har blitt styrket for å kunne både etterforske og bistå distriktet. Vi har opprettet cyberkrimsenteret NC3. De har en kompetanse på IT-krim, fullt på høyde med de beste i verden. Selv om kriminaliteten totalt har gått ned med 15%, er den kriminaliteten som har gått opp, den er tung kriminalitet, som tar veldig mye av etterforskningsressursene. Tidsbruken på ulike saker varierer veldig. Fra gjennomsnitt på 5 timer på en enkelt vinningssak, til 2226 timer på drap- eller drapsforsøkssaker. Det gjør at 2,9% av sakene politiet håndterer binder opp 32,5% av ressursene. Dette er de mest alvorligste og vanskeligste sakene, men vi er nødt til å ta dem. For dette er den kriminaliteten som kan holde et barn fanget i et hjem med overgrep, drapsaker, forferdelige familievoldssaker, voldtekter og de største narkotikasakene. President, selv om teknologien brukes til ren IT-krim, er det også som regel en hybrid der teknologi brukes til å gjennomføre tradisjonell kriminalitet vi står overfor. Et godt eksempel på dette er ungdomsvold, som i de siste dagene rettmessig har fått mye fokus. Snapchat og sosiale medier brukes aktivt til å bygge opp status, utpresse andre ungdommer med juling om de ikke betaler og lignende. Bevisene befinner seg ofte i den digitale verden. Da må vi ha et politi som kan trenge inn i den digitale verden, men også et politi som kan rydde opp på gata og drive med forebygging. Det er alltid en balansegang for politiet hva slags kriminalitet man skal prioritere. Det kommer an på trender. Blir det mange lommetyveri, ja, da må det prioriteres hardt i en periode. For at folk skal jo føle seg trygge. Nå prioriteres ungdomskriminaliteten, og det bevilger ekstra ressurser til dette, både i 2019 og i forslaget til budsjett for 2020. President, selv om vi har en ny type kriminalitet, vil også være stort behov for politi på bakken, og da særlig politipatruljen. Og det er også her mye av kritikken og påstandene om nedbemanning har kommet. Først vil jeg understreke at alle distrikt har fått en økt bemanning. 1500 flere politiårsverk siden 2013. Men har dette gått til å styrke politipatruljen? Politidirektoratet har gjort en måling første fredag februar hvert år, mellom klokka 6 og 7 på kvelden, og den viser at omfanget av politiansatte i patrulje i politidistrikta har økt fra om lag 350 i 2013 til i underkant av 570 i 2019. Det er en økning på om lag 60%. Mye kan tyde på at politiet har lykkes med å flytte ressurser også fra dagtid til midt i uken og til helgekveld, hvor det er størst behov. Dette skal vi komme med en nærmere analyse på i selve stortingsmeldingen. Gjennom et økt fokus på etterretning klarer nå også politiet i større grad enn før å planlegge hvordan de bør sette inn ressursene og til hvilken tid. Og dette har også en klar forebyggende effekt. At det er synlig politi utenfor et utested der en konsert blir holdt, kanskje ikke alltid på de mest kjente utestedene, men de kommer dit fordi at de har fanget opp en gruppe som ofte havner i bråk, skal dit. Eller at det kan være ungdommer som har avtalt sted for slåssing via sosiale medier. Da er det viktig at politiet plasserer seg der for å forebygge. Og da jeg selv var ute med patruljen i Oslo, fikk inngående forklaring på hvorfor politiet var til stede på de ulike plassene rundt omkring i Oslo. Det var en helt bevisst, og det var et resultat av et etterretningsarbeid i forkant. Men selvsagt bommet også politiet, for det er umulig å spå hvor kriminelle handlinger til enhver tid skjer. Men dersom man klarer å plassere seg der det er størst sannsynlighet for at kriminaliteten skjer, ja, da vil det ha en forebyggende effekt. Men dette er også veldig vanskelig å måle, for hvordan er det egentlig målet at et lovbrudd ikke har skjedd? Oslo-politiet har som nevnt en nøye vurdering foran hver helg hvor de skal plassere seg, og det skjer i alle politidistrikt nå i mer eller mindre grad, og det er en av de tingene som kommer i politireformen. Men dette blir jo litt som i fotball da. Driver man med mannsmarkering av den utrolig gode playmakeren på motstanderlaget, ja, da øker også risikoen for at andre får mer rom på banen. President,
Selv om forebygging er vanskelig å måle, så føler vi allikevel trygg på at mange kriminelle handlinger har blitt unngått ved å jobbe etter en slik metode, og senest i dag så vi at Stavanger-politiet var ute og sa at de hadde i hvert fall avverget mange masse slagsmål. President, vi likevel i mål? Er alt rosenrødt? Nei, det det ikke. Norsk politi i en omstillingsfase, i en krevende omstillingsfase. Nye metoder skal innarbeides, og personell skal kurses. Når personell kurses, så de ikke i patruljen, eller de ute og driver med etterforskning. Dette dilemmaer. Skal man ta seg tid til nødvendige treninger og kursinger? Dette selvsagt ressurskrevende, og det tynner ut ressursene. Det derfor en balansegang mellom kvalitet og kvantitet. Og av og til så også kvantitet det som faktisk blir kvalitet. Størst belastning har det blitt i begynnelsen av reformen. Og i stortingsmeldingen kommer vi til å se nærmere på ressursbruken på obligatorisk trening og kurs. For her kan det hende at tiden moden også for å gjøre enkelte justeringer der, for å frigjøre mer ressurser til operativt arbeid. President, vi et langstrakt land med fjorder og fjell, og mange plasser det tynt befolket. Men kriminalitet den skjer også der. Og hvordan kan et moderne politi jobbe bedre enn før? Og hvordan får vi den økte kvaliteten også ut i havgapet? Politiarbeid på stedet en viktig kvalitetstiltak. Felles straffesaksinntak kan være et annet, som i samarbeid med politiet ute i feltet, både sikrer mer effektiv drift og økt kvalitet. På Leknes i Lofoten møtte vi et slikt eksempel for en liten stund siden. Ansatte ved lensmannskontoret på Leknes fortalte om en alvorlig overgrepssak. Den ble håndtert gjennom politiarbeid på stedet. Men det var ikke bare det. Det interessante var at når lokale politifolk fortalte historien om hvordan de håndterte hendelsen i samspill med jurist og etterforskere på politikammeret i Bodø, som da bidro med etterforskningsplaner, kompetanse, stilte kontrollspørsmål og tok tak i spørsmålene som bedre kunne håndteres fra politikammeret enn fra politifeltet, som da var opptatt med å håndtere pågripelsen av gjerningspersonen og oppfølgingen av den voldsutsatte. Det ble innført innledende avhør og sikring av spor på stedet. Spisskompetansen som satt i Bodø ble direkte overført ut til Leknes, og det i løpet av veldig kort tid. Samarbeidet gjorde at både ressursene i Bodø og Leknes ble disponert fullt, slik at kapasiteten ble utnyttet til det maksimale, de første og de viktigste timene i initialfasen av saken. Det disse engasjerte politifolkene fortalte var at samarbeidet sikret en bedre håndtering av hendelsen enn det man ville hatt tidligere. Kvaliteten var rett og slett høyere. Faren for feil eller glipp redusert, og hendelsen ble alt i alt håndtert bedre enn tidligere, men vel så viktig. Dette også hvordan moderne politi sikrer at den som bor i distrikts-Norge sikres en akkurat like god oppfølging fra politiet som dem som bor i de større byene. Men det ikke nok at kvaliteten også skal være god. Det må også komme en politipatrulje. Og her det jo et fokus på de lensmannskontorene som borte fjernet. Og da har jeg lyst til å ta et eksempel fra mitt eget hjemfylke. Lensmannskontoret i Aukra dekker tre kommuner, Sandøy, Misund og Aukra, med en lensmann og en lensmannsbetjent, og en kontormedarbeider. Lensmannskontoret med politiskiltet på veggen håndterte både sivile oppgaver og etterforskning. Men det lensmannen, eller gamle lensmannen, fortalte med, var at han var oppgitt over forestillingen at det var han og lensmannsbetjenten som kom og rykket ut når det skjedde en hendelse. Og det sier seg selv, egentlig, hvordan kan to politifolk være tilgjengelig 24 timer i døgnet året rundt? For de tre kommunene sitt vedkommende så har det vært siden 2003 et felles vaktsamarbeid med Molde. Og dermed forsvinner ikke beredskapen i det kontorlyset slås av og lensmannen går hjem. Innbyggerne i disse tre kommunene ivaretas av en døgnkontinuerlig bemanning fra det som vi kaller i dag for den geografiske driftsenheten Romsdalen. Det dette som gjør at vi evner å ha et tilgjengelig politi døgnet rundt
året rundt, også i mindre byene og i distrikts-Norge. Og det er derfor vi må innse at kontoret i seg selv ikke var nok til å håndtere disse hendelsene. Dette må håndteres av trente politifolk med en såkalt IP-godkjenning. De er trent og rustet til å gripe inn i hendelser der folk føler seg trua. President, det er også beskrivelser om folk som ikke får hjelp i tide. Det tar vi på alvor. Men vi må også erkjenne at feilvurderinger kan skje, eller at den nærmeste politipatrullen er langt unna som følge av at de er med på et annet oppdrag. Men innsatsevnen har blitt styrket gjennom en økning av innsatspersonell i kategori 3, altså IP3, i politidistrikten. Siden 2013 har antallet IP3-godkjenninger økt fra om lag 650 til 1050 i første tertial 2019. Og dette er personell som får mer trening og er rustet til å håndtere ekstra krevende situasjoner i politidistrikter inntil de får støtte fra nasjonale bistandsressurser, som for eksempel ved kidnapping og terrorhandlinger. Men hvordan er resultatet da? Responstid er den tiden jeg tar fra politiet for en melding om en hendelse til første politipatrulje er på staden. Og siden 2015 har politiet målt hvor lang tid de bruker på slike hasteoppdrag. Det vil si de mest alvorligste hendelsene hvor liv og helse står i fare. Kravene som stilles til politiet responstid er et uttrykk på hva er det befolkningen kan forvente seg av sitt lokale politi. Og her er ikke alt rosenrødt. Men det er heller ikke svart, slik enkelte prøver å fremstille det som. Responstida, som da ble målt første gang i 2015, og siden den gang, har det også blitt langt flere oppdrag som måles, siden dette er mer innarbeidet i rutinene. Det er valgt å stille krav til hvilken respons til politiet skal holde seg til i 80% av hasteoppdraget. Og det er stilt ulike krav til responstid utifra hvor er det oppdraget skjer. I tettsteder der det bor 20 000 eller flere innbyggere, er kravet om responstid satt til 11 minutter. Og i andre tertial 2019 brukte politiet 12 minutter. I tettsteder hvor det bor folk mellom 2000 og 20 000 innbyggere, er kravet til responstid satt til 19 minutter. Og dette ble innfridd i andre tertial 2019. For tettsteder med 2000 eller færre innbyggere er kravet til responstid 30 minutter. I andre tertial 2019 brukte da politiet 31 minutter. Dette viser at vi ikke innfrir, men vi er nær på innfri i alle kategorier. Men jeg synes det ikke er godt nok at responstidkravene ikke er nådd på to av kategoriene. Her må resultatet bli bedre. Men det er heller ingen grunn til å male fanden på veggen. President, også er nasjonale beredskapsressursene en svært viktig ressurs. Siden 2013 er beredskapstroppen styrket med 60% flere tjenestepersoner. Den økte bemanningen har gjort det enklere å kunne ha en del av beredskapstroppen døgnkontinuerlig tilgjengelig på 5 minutter. Beredskapstroppen kan også nå bruke de nye politihelikopterene, som skarpskytterplattform. De nasjonale beredskapsressursene vil fra 2020 ha en økt kapasitet og kan operere i store deler av Sør-Norge på under 2 timer, som følge at vi har fått politihelikopter med transportkapasitet. Dette betyr at beredskapstroppen endelig har blitt en ordentlig nasjonal innsatsgruppe. Og når vi er inne på helikopter, et av nye politihelikopter er utstyrt med toppmoderne overvåkningsutstyr og kan bistå distrikt på kort tid i hele Østlandsområdet, også Sør-Norge i løpet av litt lengre tid. Med langt større rekkevidde og transportkapasitet kan dette helikopteret gjennomføre oppdrag i Hallingdalen med for eksempel hundefører i løpet av relativt kort tid. President, for å redusere responstiden og øke etterforskningskapasiteten, har regjeringen i sitt budsjettforslag for 2020 foreslått en rekke styrkinger av norsk politi. 100 millioner er øremerket til å ansette nye politistudenter som går ut av politiskolen i 2020. Og legg merke til at denne øremerkingen skal sikre at de får jobb halvåret, for de går tross alt ut i juni, og på sommeren er de i sommervikar. Helårseffekten er 200 millioner. Og dette skal altså da gå til å ansette politistudenter i nye politistillinger i tillegg til dem som erstatter dem som går av naturlig i etaten.
I tillegg følger vi opp fjorårets budsjett med 150 millioner til helårseffekten for den som ble ansatt i fjor. Og i 2019 kom det også en ekstra bevilgning på over 150 millioner til politiet i revidert. Etterforskningskapasiteten den må styrkes, og derfor har regjeringen foreslått å bevilge 83 millioner kroner til dette. Og dette foreslås nå som frie midler til politidistrikter, fordi det er ulikt behov i de enkelte distrikter, og derfor må pengene brukes lokalt der skoen trykker mest på etterforskningsfeltet. Enten det er påtalejurister, flere etterforskere, eller for å heve statusen på dem som er der nå, sånn at man greier å beholde dem. President, noen har reagert på at inntaket på Politihøgskolen skal reduseres fra 550 til 400. Men dette er en naturlig utvikling når måltallet 2 politifolk per 1000 innbyggere nås i 2020. Men fortsatt vil det være først i 2023 at antallet fremtidige politiutdannede blir redusert til 400. Og dersom politiet ansetter alle tilgjengelige fremtidige politiutdannede frem til 2025, så vil man ha en politidekning på 2,13 politiårsverk per 1000 innbyggere i Norge i 2025. Her er også da befolkningsveksten selvsagt tatt med i beregningen. Til sammenligning hadde Sverige 2,03 politifolk per 1000 innbyggere i 2016, ifølge Eurostat. Ifølge den samme statistikkskilden hadde Danmark 1,86 og Finland 1,37. Og særlig Sverige har en kriminalitetsutfordring vi ikke har i nærheten av i Norge. Og dette burde jo være velkjent for de fleste. Så skal det legges til at Sverige har jo da allerede planlagt å øke sin politistyrke med 10 000. Jeg vil også understreke det at vi er litt usikre på hva som ligger til grunn for denne Eurostat-målingen, slik at vi kan ikke gå god for at dette blir målt likt mellom alle landene. President, er det hugget i stein at det skal bare være 2 politifolk per 1000 innbyggere? Nei, det er det ikke. Og det er nettopp derfor det er på Politihøgskolen i Oslo vi tar kuttet, for da har vi en større fleksibilitet til å kunne øke inntaket på et senere tidspunkt, hvis det viser seg å være nødvendig. Særlig aktuelt kan det være med en spesialisering, masterløp, slik at flere av spesialistene som politiet trenger kan hentes inn som politiutdannede personer, som først gått bachelor, kanskje da etterpå et masterløp. Eller annen type spesialisering. Er det en ting vi vet, så trenger vi mer spesialisering i politiet fremover. President, vi trenger både å ha god responstid og håndtere den nye kriminaliteten. Politi-Norge er fortsatt i en kritisk fase av reformen. Omstruktureringen den ble ferdig i 2018, men det skjer fortsatt mange tilpasninger og endringer rundt omkring i politidistriktet. Det er mange som har fått nye roller, og det er nye politimetoder som skal læres inn, og de skal brukes. Totalt berører reformen 17.500 ansatte. Det er en svær reform, men de kriminelle tar ikke pause på grunn av reformarbeidet i politiet. Derfor så blir det belastende når man skal både gjennomføre de investeringene man gjør i personell og kunnskap i reformen, samtidig som kriminaliteten holder frem og faktisk øker på den groveste og den mest alvorligste kriminaliteten. For å kunne klare dette løftet har politiets budsjetter med budsjettforslaget for 2020 totalt blitt økt med 35% siden 2013. Dette er altså en økning på 4,4 milliarder kroner siden regjeringen tiltrådte, hvorav 3,3 milliarder er på politiets driftsbudsjett. Dette er en reell økning, det vil si at beløpet er korrigert for pris- og lønnsjustering, og at endringene er knyttet til budsjettering og utgifter, og endringer knyttet til budsjettering og utgifter på MVA og pensjon er også tatt med. I perioden 2013-2019 er veksten av politidistrikter reelt på 1,9 milliarder kroner. President, det blir mye tall i en slik redegjørelse, men fakta er ofte tall når man spør etter beredskap og bemanning. I stortingsmeldingen som kommer i løpet av høsten vil regjeringen legge frem for Stortinget en grundig vurdering av hvor vi nå står under ett år etter at det siste politidistriktet gjennomførte sine strukturendringer.
Her vil vi også peke på veien videre fremover, og hvilken grep regjeringen ønsker å gjøre fremover for å sikre at vi får en enda mer robust politi og enda flere folk ute på gata og politioperative stillinger. Men vi må huske på at politiets oppgaver er ganske komplekse, og politipatruljen er bare en del av de 10.000 politifolka som i etaten står på dag og natt for å holde oss trygge. Som redegjørelsen viser, kan man ikke bare sammenligne ett tall fra det tidligere politi-Norge med det nye politi-Norge. Trygghet skapes gjennom både politi på gata, forebygging og gode etterforskere. Men for at alt dette skal fungere godt, er vi avhengig av at alle ledd fungerer godt. Fra meldingen kommer inn til OPS, til påtalejuristen avgjør ønsket reaksjonsform. President, jeg føler meg likevel trygg på at politiet i nåværende stand er i stand til å gi nødvendig trygghet til befolkningen. Men president, det er definitivt et behov for forbedringer, og det er nettopp derfor også regjeringen har satset på politiet i sitt budsjettforslag. Hvis regjeringen hadde meint at alt var bra, så hadde vi kommet til å levere et budsjettforslag der vi kun hadde justert for lønns- og prisvekst, men i det budsjettforslaget vi har levert, så er det en betydelig satsing på politiet, med reelt 350 millioner kroner. Takk, president. Presidenten vil nå i høve til stortingsforretningsnummer paragraf 45 åpne for en kort kommentarrunde begrenset til ett innlegg på inntil 5 minutter for hvert partigruppe og avslutte innlegg for statsråden. Da er første taler Lene Vågslid. Ja, gode president. Jeg hadde to ting skrivet ned på arket mitt før jeg kom opp her i dag. Og det var en høyreregjerende justisminister som erkjenner de faktiske problemene som alle kjenner til. To, er justisministeren villig som øverste mann i Justisdepartementet å iverksette tiltak nå for å gjøre noe med den situasjonen vi kjenner så godt til ute? Det var det lite å høre om, president. Selv om jeg er glad for at justisministeren erkjenner i det minste at det er store utfordringer knyttet til responstida. Det er stor uenighet knyttet til om en kommer til å nå mål om 2 per 1000 til neste år. Til det vil jeg bare oppfordre alle som er interessert i å se på måten en tel på. Så snakker justisministeren en del om den store utfordringen vi har med seksuelle overgrep og vold i nære relasjoner. Det er et samfunnsproblem, og det er alvorlig kriminalitet. Og de som er offre for denne type kriminalitet, de står nå i voksende køer. Det er de offrene her vi snakker om, når vi reagerer på at restansene vekser i politidistriktet. At det er for få påtalejurister, at det er for få etterforskere. Den situasjonen har ikke FRP's 7 justisministre gjort noe med. Det er utrolig lite som er gjort med akkurat den situasjonen. President, det sier jeg jo litt om hør med æ. Når 20 000 personer som bor på Nesodden, altså jeg er fra Dalen, der burde 1000 personer, men 20 000 personer på Nesodden kan ikke regne med at politiet holder responstidskravet. Jeg mener, president, at det er et overordnet problem at de 7 justisministrene fra FRP ikke har satt politiet i stand til å takle både dagens og morgodagens kriminalitet. Som justisministeren helt riktig sier, så tek ikke de kriminelle fri. De tek veldig lite fri i det siste, hvis du ser til høsten det var her i Oslo i helga. Det var vi enige om når vi inngikk forliket om nærpolitireformen. At den skulle både greie å utøve sitt viktige samfunnsoppdrag, samtidig som den sto i en reform. Det har ikke regjeringen og FRP's 7 justisministre greid å levere på. FRP og justisministeren skryter ofte av politiarbeid på stedet. En forutsetning for å drive politiarbeid på stedet er at det er politi på stan. Men jo vet jeg ikke at nærpoliti skal styrkes. Hvorfor skjer ikke det, president? Hvorfor kan vi stande her ett år før en reform skal være ferdig? Og bare si at ja, det er fortsatt litt utfordringer med responstid. Dette er mangel på politisk handlekraft. Dette er mangel på politisk styring. Igjen så slår Oslo politiforening her i Oslo alarm. Igjen sier Kristin Aga at hennes medlemmer forteller om en hverdag der de oftere ser at politiet må trekke seg tilbake på grunn av ressursmangel.
Oslo politiforening sier at i Oslo så er ordenspolitiet 100 færre ansatte enn i 2017. Gode president, justisministeren hadde mange tal i innlegget sitt, og det var bra, de vi mener så nærmere på. Men det er jo ganske stor usikkerhet i vi hører disse politifolk i arbeid. Ja, det kommer flere politifolk til politidistrikter, men hvordan ser nettotalet ut? Hvordan ser det ut når du ser på fylkesgrensene? I mitt fylke Telemark vet vi at det blir vesentlig færre årsverk i politiet. I Sør-Øst politidistrikt, som Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet spesielt lyftet fram i forhold til redegjørelsen, så er det altså 200 innkomne anrop til operasjonssentralen per dag som ikke er besvart. Det er i vi 45 minutters ventetid hvis du ringer 02800. Det er ikke en utfordring, president. Det er et stort problem. Det er svært alvorlig for deg som prøver å komme i kontakt med politiet. Situasjonen i sommer kjenner vi til, da var det enda verre. Da var det 105 ubesvarte nødanrop bare i juni. Dette er ikke kontroll, president. Dette er ikke bare ikke godt nok. Dette representerer en krise for mange av de som ringer, og for veldig mange av de som jobber i politiet. Jeg hadde håpet at vi fikk en liste med tiltak justisministeren ville sette i gang nå, for å rydde opp i en del av den situasjonen vi har beskrivet. Det fikk vi altså ikke. Gode president, det er alvorlig hvis tilliten til politiet synker. Det er alvorlig hvis først folk slutter å anmelde kriminalitet fordi politiet ikke har kapasitet til å etterforske det. Og da nytter det ikke å si at vi må styrke etterforskningen, påtalejuristene, nærpolitiet, hvis den ikke gjør det. Gode president, jeg ønsker å debattere det her mer og se grundigere på redegjørelsen og ber om at redegjørelsen sendes til justiskomiteen for behandling. Da går vi videre til Peter Frølich. Frølich. God president. Jeg har lyst til å takke justisministeren for en nyttig gjennomgang. Dette er en tid med mye debatt og mange påstander om politiet, mye kreativ bruk av tall, og da er det veldig godt å få kalle nøkterne fakta på bordet. Både de som er gode for politiet, og de som er litt urovekkende for politiet. Dette er jo et tema som alle i Norge har et sterkt forhold til. Vi har skyhøye forventninger til politietaten vår, og når det gjøres feil, eller det sprer om seg misforståelser eller misoppfatninger om politiet, ja, så setter det sinnen i kok. Vi skylder politiet en grundig debatt om tilstanden, og jeg ser frem til den politimeldingen som skal komme fra departementet, om ikke så all for lenge. Dette er en debatt som er preget av mye myter. Jeg tror alle som har vært ute og drevet justispolitikk har hørt påstandene om at POD, nærmest som et monster i Oslo, sluker til seg alle ressurser og årsverk. Og folk blir like liksom paff når man forteller at POD har ikke 2000, 1000 ansatte. De har 300. Vi hører også påstandene om at det er færre patruljer nå enn før. Det er også noe som går an å tilbakevise med harde fakta. Det er mye svogerforskning ute og går. Du hører alltid folk som sier at ja, når jeg var ung var det mye mer politi ute i gatene. Alle disse tingene kan vi være med på å nyansere. Og så har vi sensasjonsjaget, som vi ofte finner i avisoverskriftene. Det er jo noen avisoverskrifter som kommer igjen år etter år etter år. Slik får du sommerkroppen, eller nå kommer flotten, eller slik får du sprøtt svor på ribben. Og det som er like fast hvert eneste år, er avisoppslagene om at nå kuttes det i politiet. Jeg har tenkt å lese opp for dere de overskriftene, så jeg bare fant med et Google-søk. Fra 2019 og tilbake igjen, jeg stoppet på 2011 et sted. Oslo må kutte opp til 150 stillinger. Rogaland kan miste 85 stillinger. 40 stillinger må bort fra Sør-Vest politidistrikt. Politiet frykter masseoppsigelser. 50 stillinger kan bli kuttet. Politimesteren kan kutte 140 årsverk. 70-170 stillinger kan forsvinne i Sør-Øst politidistrikt. Politiet i Troms må kutte i årsverk. Frykter 430 årsverk i politiet kan bli kuttet. Politiet må kutte opp til 500 stillinger. Og nå har vi kommet til 2011, jeg setter strek der. Men så vidt jeg kan se, president, så er fasiten, eller etter alle disse årene,
med varsler om kutt i politiet. At antall årsverk som er forsvunnet på grunn av nedbemanninger og kutt, tilnærmet null. Og jeg er ikke sikker på om det egentlig reflekterer det som folk tror der ute. Så vi har en jobb å gjøre med å informere om hva som er riktig og hva som er upresist om politiet. Og så er selvfølgelig noen av funnene og noen av rapportene fra politiet bekymringsfull. Jeg har lurt på selv, president, noen ganger, hvor blir alle politistillingene av? Forsvinner de i et stort svart hull, eller kommer de faktisk ut der vi ønsker å ha de? Og derfor er det nyttig med denne redegjørelsen, som grundig går gjennom det spørsmålet. Men kanskje må politiet bli mer synlig. Kanskje må man kutte mer kontortid og kurs og så videre for å komme seg mer ut i operativ tjeneste. Og det er store ubesvarte spørsmål, president. For eksempel synes jeg det oppsiktsvekkende at vi er nødt til å ha 18,5 årsverk, noe rundt der, for å bemanne en politibil i et døgn. 18,5 årsverk for å bemanne en politibil med to politibetjenter i et døgn. Det er altså skyhøyt over andre nødetater, og det er skyhøyt over nabolandene våre. Dette er et av mange interessante spørsmål som jeg ser frem til å diskutere når politimeldingen kommer. Jeg registrerer også at komitéleder ønsker å sende denne saken over til komitébehandling. Jeg er ikke avvisende til det, men jeg vil oppfordre komitélederen til å revurdere om det går an å se dette i sammenheng med politimeldingen som kommer. Hvis ikke, så har jeg respekt for mindretallets ønske om å diskutere dette i komiteen, og vil ikke stå i veien for det. Men jeg vil oppfordre komitélederen til å tenke en ekstra gang på om det kan være nyttig. Takk, president. Neste taler, Himanshu Gulati. Gulati. President, jeg vil begynne med å takke justisministeren for redegjørelsen. Og det er ikke noe tvil om at vi lever i en tid hvor kriminaliteten endrer seg. Hendelsene i Oslo, men også andre byer den siste uken og den siste tiden, har vist at folk er bekymret, og det illustrerer også behovet for at vi har et politi som evner til å ta tak i de økende utfordringene vi ser. Vi vet også at kriminaliteten endrer seg. Det var også selv justisministeren inne på. President, mange av de kriminalitetsformene som har vært mer vanlige, som vinningskriminalitet, går ned, mens andre former går opp. Og det er veldig illustrerende når under 3% av kriminaliteten nå tar over 30% av ressursene. For selv om vi får mindre kriminalitet totalt sett, så trenger vi mer kompetanse, mer ressurser og mer tid for å løse de kriminalitetsformene som øker. President, det har blitt 1700 flere politiansatte, eller politistilling årsverk, siden 2013. 1500 av disse, som justisministeren nevnte, har gått til distriktene. Og når man ser på hvordan de nye stillingene er blitt fordelt til ulike typer oppgaveløsning, så er det altså de siste to årene over 40% av stillingene som har gått til patrullering, over 30% av stillingene som har gått til etterforskning, og rundt 10% som har gått til forebygging og andre ulike ting. Men poenget er at av de nye stillingene som har kommet, så er over 90% gått til distriktene for å styrke både etterforskning, patrullering og andre typer ting. Og jeg skjønner, president, at økningen til tross så er folk utålmodige. For jeg er også veldig utålmodig, og det er regjeringspartiene også. Vi skulle gjerne ønsket enda mer innsats, ikke minst når man ser mediebildet med stadig mer kompliserte former for utfordringer. Men det at vi skulle ha gjort mer betyr ikke at man kan skyve unna den økningen som er kommet. For den er reell, og den har gjort at politiet er bedre i stand til å løse oppgaver og løse de utfordringene vi ser, enn om de ikke hadde kommet. Dette er nye ressurser. Det handler ikke bare om stillinger. Det handler også om en rekke andre viktige ting som er med å styrke kapasiteten. Ikke minst lovendringer og hjemler når det gjelder bevepning. Jeg tror vi med den situasjonen vi nå befinner oss i, ser hvor nødvendig det har vært at politiet, spesielt i hovedstaden, har økt tilgang til bevepning. Og
også økte straffer på en rekke viktige områder, men også det å fjerne eller redusere soningskøen. Og ikke minst har det også vært en satsing på å styrke kapabilitetene til våre spisse kapasiteter. Deltatroppen har fått nye båter, nye helikoptere, styrking av PST, som, og alt dette sammen i tillegg, eller sammen med både økning i stillinger og styrking av distriktene, har gjort at det ikke bare er politiet, men hele Beredskaps-Norge, som i dag er bedre i stand til å håndtere et sett av utfordringer, enten det er tradisjonelt politiarbeid, eller det er de mer farlige type hendelsene som dessverre er blitt mer og mer vanlige i Europa, og som vi også ser at påvirker trusselnivået i Norge. President, vi står midt inne i en politireform. En reform som var helt nødvendig. Det så vi både etter 22. juli og evalueringen etter den tragedien, men den er også helt nødvendig fordi kriminaliteten, som flere andre har vært inne på tidligere i dag, har endret seg. Gårsdagens politi var ikke egnet for å løse morgendagens og dagens utfordringer, og derfor er denne reformen helt nødvendig. Men er vi ferdig med reformen? Nei. Er vi i mål? Nei. Gjenstår det fortsatt utfordringer som må løses? Absolutt. Og det skal vi sammen sørge for at vi klarer å løse, men det er en ting som det ikke er mulig å komme seg unna, og det at det har vært reelle økninger, reelle styrkinger i antall stillinger, i lovhjemler og i ulike kapasiteter og kapabiliteter som både politiet og resten av Beredskaps-Norge i dag nyter godt av, og som gjør at vi har et samfunn som er bedre i stand til å håndtere både kriminalitet og mer farlige og kompliserte hendelser enn tidligere. Takk. Neste taler, Jenny Klinge. Klinge. President, han Winston Churchill, han har talegavene i orden, og han uttalt mellom andre. Rett som det hender det at folk snubler over sannheten. De fleste kommer seg fort på bena igjen, og hastet videre som om ingenting har hendt, sitat slutt. Slik får jeg inntrykk av at det er når noen fra regjeringspartiet møter politifolk som ytrer reelle bekymringer over situasjonen i etaten. Da snubler så her regjeringsmedlemmene, eller stortingsrepresentantene fra regjeringspartiet, på et vis over sannheten. De har valget mellom å la det gjøre inntrykk, eller å haste videre igjen som om ingenting har hendt. De velger alt for ofte det siste alternativet. Nå er det grunn til å rose justisministeren for å komme hit i dag og for å gi denne redegjørelsen som vi har bedt den om. Jeg må først understreke hva som er Senterpartiets utgangspunkt for å be en om dette. Fordi de tre partiene som står bak det sendte brevet jo ser ulikt på reformer. For Senterpartiets del går ikke hovedkritikken mot regjeringen ut på at de har gjennomført politireformer på feil måte. Hovedkritikken vår er jo at den vedtatte politireformen var feil. At det svikta allerede da vedtaket ble gjort i 2015. Derfor mener vi et strakstiltak på langt nær er tilstrekkelig for å rette opp hovedproblemet. Samtidig forholder vi oss jo til at stortingsflertallet fremdeles står bak politireformen, og vi mener at all uroa som folk i etaten gir uttrykk for må fæles opp med tiltak nå. Det handler om mangel på ressurser og en vriing av ressursene som ikke gir gode nok polititjenester og trygghet, hverken i bygd eller by. Faktisk.no viser til at responstida går opp, og det er særlig i området der det bor lite folk. Beredskapen var jo nå den såkalte nærpolitireformen særlig skulle forbedre, og stortingsflertallet forsvart massive nedlegging av landsmannskontor med at dette ville gi mer ressurser til de gjenværende landsmannskontorene, og ikke minst grunnlag for mange flere politipatruljer, politi på hjul. Nå er det stadig oftere brann- og redningstjenester som først frem til hendelser som også politiet er utkalt til. Jeg har spurt flere ganger om hvor det har vært av alle de nye politipatruljene som ble lovet som resultat av reformer. Men regjeringen har måttet innrømme hver gang at oversikt over det her, det har de ikke. Samtidig tykker statsministeren at hun har nok oversikt over det her til å skryte over at det har vært mer politi på hjul. Vi i Senterpartiet har en klar oppfordring til justisministeren, og det er at han må sørge for at alle de gjenværende lensmannskontorene blir styrket i forhold til færre reformer, slik de rettmessig forventet, og i tråd med
hvordan hans eget parti faktisk stemte i april 2018. I tillegg bør det vurderes å gjenåpne enkelte lensmannskontor. Det må settes krav til responstid på alle hasteoppdrag, ikke bare 80% av tilfellene slik som nå. Operasjonssentralene må kunne håndtere innkommendes anrop uten at det blir lange ventetider. Etterforskning og påtale må styrkes tilstrekkelig til at de økende restansene får en brå stopp, og til at straffesakene blir tatt unna i et tempo som berørte parter fortjener, særlig i volds- og overgrepssaker. Jeg vil minne om at det som regjeringen satt som mål færre politireformer i Prop. 61 2014-15 var mellom annet sitat «å gå fra tomme lensmannskontorer til et tilstedeværende politi som befinner seg i lokalsamfunnet, er synlig og tilgjengelig og som sikrer borgernes trygghet». Sitatlutt. For en tidligere lensmann som nå er nedgradert til politioverbetjent i tråd med reformas rasering av lensmannsetaten, får vi vette, sitat, «i de områder hvor det tidligere var små kontor, forsvinner sakte, men sikkert kontakten med befolkningen. Det opplever vi som urovekkende. Anmeldelsene blir også færre, sier han. Det er kun de mest alvorlige hendelsene som blir rapportert. Hverdagslig etterforsknings- og etterretningsinformasjon tilflytter ikke politiet lenger. Vi mister oversikt over lokalsamfunn og vet ikke lenger hva som skjer.» Sitat slutt. I tillegg så forteller han at det fremdeles skjer en sentralisering fordi ressursene oftere og oftere blir flyttet fra mindre lensmannskontor inn til de geografiske driftsendingene. Slike ærlige rapporter fra politifolk som tær og forteller hva som skjer i etaten, gjør at også regjeringen og justisministeren kan snubbe over sannheten. Gjør de det, kan de vel å skaffe seg et godt grunnlag for å gjøre nødvendige tiltak. Dessverre er viljen til å bortforklare problemer større enn viljen til å gripe fatt i dem, både fra dagens justisminister og også i høyeste grad fra representanten Frølich. Senterpartiet støtter at redegjørelsen blir oversendt opp til komiteen, i tråd med det komitelederen har sagt, men så mener jeg at komiteen selv kan avgjøre om den kan behandles sammen med stortingsmeldingen, at det er i samråd med komitelederen. Neste taler, Petter Eide. Eide. Ja, god formiddag, president, og tusen takk til justisministeren som møter Stortinget for å ta opp denne viktige saken, og takk også for redegjørelsen, som jeg synes på noen områder var veldig nyansert og ga et bredt bilde av politiets arbeid. Jeg skal ha ros for det. Jeg tror det er viktig når vi har denne debatten at ikke vi skaper det etterlatte inntrykk av at Stortingets opposisjon her er ute etter å kjefte på politiet, for det gjør vi faktisk ikke. Vi har et veldig bra politi i Norge, kanskje et av verdens beste politi, et av verdens beste politiutdanninger, og de gjør sin jobb og har gode verdier på en veldig bra måte, som vi faktisk skal være stolt av. Vi står overfor flere utfordringer. Vi har altså en struktur og en respons og en geografiutfordring som Senterpartiet og Arbeiderpartiet har gjort rede for, og jeg slutter meg til veldig mye av det. Men vi har også noen innholdsutfordringer som jeg skal snakke noe mer om. Samtidig med at denne helgen så ble det rapportert om mye uprovosert vold fra ungdom, så ble et sted mellom 5 og 10 kvinner i Oslo voldtatt. Hvis vi legger til av vold i nære relasjoner, så er tallene enda høyere. Dette har jeg tatt opp med tidligere justisminister, jeg får gleden av å gjøre det i dag. Til forskjell fra ungdomsvolden, som vi fikk alarmer om denne helgen, så pågår dette hver eneste dag. Altså antall offre fra denne volden har helt andre dimensjoner enn all annen kriminalitet i Norge. Vi snakker altså om rundt 15 000 voldtekter i Norge i året, og kanskje så mange som 30 000 overgrep i nære relasjoner. 10% av disse sakene blir anmeldt. Blir det krisemøter mellom justisminister og statsminister og politi på grunn av disse tallene? Nei, det blir det ikke. Men det blir krisemøter når mediene skriver om ungdomsvolden i Oslo. Men det blir ikke krisemøter når så mange kvinner og kanskje også barn opplever dette nesten hver eneste dag. Veldig mange av disse, og da går på justisministerens trygghetsbegrep, de er også tryggere ute enn hjemme. Politiet forteller oss at de oppklarer kun ca. 30% av disse sakene. Det betyr at de kvinner som har vært så modige og anmelder sin far, sin bror, sin onkel etter alt for overgrep eller voldtekt, så får 7 av 10 et standardbrev tilbake fra politiet om at deres sak er henlagt.
samtidig med at de kanskje bor sammen med denne overgriperen. Når jeg snakker med politiet om dette, så sier de at dette i hovedsak handler om mangel på kapasitet. Så jeg vil komme med den påstanden, president. Norges største justispolitiske problem, eller krise, er at i saker der kvinner i hovedsak er offre, så svikter rettssystemet i Norge. Vi har altså ikke et system i Norge som sikrer den nødvendige beskyttelsen av overgrep, på tross av 1600 flere politifolk i Norge, som justisministeren har redegjort for, så blir ikke disse tallene noe som helst bedre. Og da har vi kommet til, og da mener jeg vi har kommet til et sånt slags vendepunkt i Stortinget og regjeringens forståelse av dette. Tradisjonelt så gir vi politiet en stor pott med penger som de selv kan disponere. Og jeg mener at vi har kommet til et punkt nå hvor Stortinget må ta ansvar og i langt større grad styre hva politiet skal gjøre. Kanskje detaljstyre politiet skal gjøre. Når politiet ikke får gjort alt, så er det Stortingets plikt å sørge for at de gjør det viktigste. Og det viktigste er å sikre kvinner og barn mot overgrep. Det viktigste er å sikre kvinner og barn mot overgrep, og da må Stortinget ta ansvar for at de gjør det. SV har tatt initiativ til at vi på budsjettene får øremerkede ressurser som skal sikre politiets arbeid for nettopp overgrep og voldtekt. Det nekter regjeringspartiene å gjøre. De gir oss ikke innsyn i hvor mye politiet bruker på våpen og biler. Jeg har spurt om det flere ganger, men det er et stort problem at Stortinget har dårlig tilgang til hva faktisk politiet bruker ressursene sine på. Vi vil ha øremerkede ressurser bak av dette. Så mener vi også at vi skal detaljstyre politiet såpass at vi til og med vil ha måltall for hvor mye de arbeider med akkurat denne type saker. På ett område er denne regjeringen og regjeringsflertallet villige til å detaljstyre politiet med måltall, og det er det gjelder å få kastet ut ulovlige asylsøkere som er i landet. Da har politiet veldig detaljerte pålegg. Vi mener at det er viktigere at de detaljstyres når det gjelder beskyttelse av kvinner og barn, enn at de detaljstyres når det gjelder å få kastet ut asylsøkere. Det er helt avgjørende at vi får en omstilling av politiets tilnærming til dette, og det må gjøres med at Stortinget tar ansvar for denne situasjonen. Tusen takk, president. Neste taler, Terje Breivik. Breivik. Fyrde president. Takk til statsråden for en god, grundig og nyansert utgreiing. Sitt med etterpåklokskapens briller, så er det liten tvil om at politireformen var både rett og nødvendig. Spørsmålet i dag er heldig om ikke endringene burde vært i gang sett tidligere av de partiene som i dag rimelig frimodig kritiserer reformen i harde ordelag. Partier som plutselig har funnet svaret på problemet de ikke var i nærleiken av å svare på når de selv satt med makten. Ødmykdom, president, er tidvis en undervurdert verdi i denne salen. Politiet har hatt høy prioritet i alle de 6 årene Venstre og de andre regjeringspartiene har hatt flertall på Stortinget, med et historisk løft både i midler og mannskap. Og uten å plage forsamlingen med alt for mange tall, så bør det likevel fremheves også ifra meg at det har vært en øke med 19% flere politifolk siden vi overtok flertall i 2013, etter 8 år med de samme rødgrønne partiene som i dag er rimelig sterke i kritikken sin. Alle politidistrikt har fått øke mannskap, og neste år så når vi målet om 2 politifolk per 1000 innbyggere. Et langsiktig mål, en milepæl vi er stolte over å nå. At politireformen ikke kom en dag for tidlig, ble understreket av et kriminalitetsbilete som har endret seg svært raskt. Endringene er dramatiske, og selv om den totale kriminaliteten gjenger ned, som statsråden gjorde god greie for, så har vi en sterk vekst i vold- og seksuallovsbrottsaker, man har sett en øke på hele 23% og 75% i bergimiddel 2014 og 2018. Svært alvorlig og bekymrer meg og Venstre djupt. Sakene som omhandler barn som seksuell omgang med barn under 14 år eller overgrepsmateriale på internett øker eksplosivt.
Mellom 2014 og 2018 så anmeldte overgrepsmateriale pornografi der unger er involverte, øka med hele 350%. 350%. Nesten ufattelig. Og helt grusomt for de involverte. Og til alle som kritiserer politireformen, som var imot reformen, som har hoppet av reformen, eller vil reversere henne, hvordan hadde vi vår skudde til å takle denne utviklingen uten reformen? Flere av disse sakene har vært heldigvis nå avdekket på grunn av reformen, selv om det er svært sammensette og ressurskrevende saker. President, det er grunn til å understreke det statsråden også gjorde, at de mest alvorlige sakene politiet arbeider med står for bare 2,9% av antallet, men tek hele 32,5% av ressursene. Alvorlige saker krever betydelig ressursbruk, og en øke i de mest alvorlige sakene utfordrer kapasiteten i straffesakskjeden. Men selv om kriminalitetsbilletet endrer seg, så er vi ikke bare avhengig, av å ha politi ute blant folk, men også at folk har stor tillit til politiet, og at politiet er der når vi trenger politi. Og jeg vedgår uten atterhold at det gjør inntrykk på meg når jeg som stortingsrepresentant besøker mindre linsmannskontor, da de tilsette ikke har samvet til å ta ut avspasering og kjenner på dårlig samvet i ferien, fordi de vet at belastningen blir enda større for de som er igjen på kontoret. Kontor som ikke er i nærheten av 2 per 1000 innbyggermålet, men som ligger helt nede på 0,7-0,8. Kontor som ikke hverken har ønske eller behov for å nærme seg 2 per 1000, men som kan gi et helt annet tilbud om de nærmer seg eller passerer 1 per 1000. Dette handler primært om å sikre gode tjenester og tilgjengelig politi i hele landet, og at folk har tillit til politiet, men det handler også om at de som jobber i førstelinjetjenester skal ha arbeidsforhold som gjør dem til entusiastiske, stolte representanter for en så viktig samfunnsinstitusjon som politiet er. Derfor er Venstre glad for at regjeringspartiene har valgt å øremerke 100 millioner til å tilsette nye politistudenter, og at vi revidert 2019 foretok i ekstraløyving på over 150 millioner kroner, med 83 millioner ekstra til å styrke etterforskningskapasiteten. Tiltak som skal bedre responstider, som alt nå har gitt uttelling i form av nye stillinger på mindre lensmannskontor også. En utvikling Venstre-president, sammen med de andre regjeringspartiene, som sagt legger opp til skal fortsette i 2020 med å innfri målet om 2 politi per 1000 innbyggere. Neste taler, statsråd Jøran Kallmyr. Kallmyr. President, takk for en god debatt. Og jeg synes det kommer mange gode synspunkter her også. Til Arbeiderpartiet som etterlyser strakstiltak i form av denne redegjørelsen, så har jeg lyst til å minne om det at regjeringen har lenge sagt at vi kommer med en stortingsmelding om hvordan vi skal håndtere politireformen fremover, og hvordan vi skal få økt også patrulleringen i politipatruljen. Men kanskje det viktigste strakstiltaket er allerede fremme, nemlig et budsjettforslag om å øke bevilgningen til politiet, og at i revidert så kom det 150 millioner i økning til politiet. Dette her er jo en erkjennelse fra regjeringens side om at ikke alt er rosenrødt, og at man trengte å styrke politiet. Hvis det ikke vi hadde kommet med disse satsingsforslagene og disse økte bevilgningene, så hadde det jo vært en erkjennelse at alt var bra. Og det har vi som sagt ikke, det synes vi som sagt ikke. Det er alltid slik at det er en del påstander ute og går, men jeg kan ikke se at det er veldig godt dokumentert. En av påstandene er at det er blitt 100 færre i politipatruljen i Oslo. Når vi spør politimester Beate Gangås om det tallet stemmer, så får vi til svar at det er nok ikke helt riktig. Det er nok en litt sånn sammenligning mellom eple og pære. Men som politimesteren sier, så er det nok grunn til å forsøke å vri enda mer ressurser over til politipatruljen,
fordi at man ser det at bildet er i endring. Når ungdomskriminaliteten, som den har gjort i Oslo, går opp, så er det grunn til å sette inn mer ressurser der nå, fra området som da har, der vi har fått kriminalitet som har gått ned. En av kriminalitetene som har gått ned, det er jo for eksempel mange personran og lommetyveri, som var et stort problem for Oslo-politiet for noen år siden. Sånn må politimesteren få lov til å prioritere innenfor sitt politidistrikt. For vi kan ikke ha stortingsbehandling hver gang vi ser endringer i kriminalitetstrendene. Da skal jeg love deg at Politi-Norge hadde kommet til å ligge etterpå i alle nye trender. Senterpartiet de mener det at det er reformen som er problemet. Men hvis vi skulle ha fått den samme kvalitetsøkningen som det vi har fått i politiet, med den gamle strukturen, så måtte vi ha brukt uforholdsmessig mye ressurser. Hvis vi skulle fått den samme kvaliteten på polititjenestene i Fræna som vi har i dag, med politiarbeid på stedet, en kraftsentral gjennom politikammeret i Ålesund som da kan hjelpe når politibetjentene i Fræna er ute og skal håndtere vanskelige saker, ja, da måtte vi ha hatt en helt annen finansiering av politiet. Og når vi da sammenlignet Senterpartiets egne alternative budsjettforslag mot det de egentlig ønsker, ha samme kvalitet som det vi får nå, men den gamle strukturen, så har også Senterpartiet en underfinansiering av politiet de siste tre årene med 16 milliarder kroner. Så til SV, som jeg synes hadde ganske gode refleksjoner, president. Først har jeg lyst til å bare understreke det at i byrådsleiren, vi hadde ikke et krisemøte. Vi hadde et halvårlig planlagt møte, som tilfeldigvis befant seg akkurat på mandagen etter denne helgen. Og grunnen til at vi har halvårlige møter med byrådslederen i Oslo, det er nettopp fordi at vi har et godt samarbeid mellom kommune og politi, der vi har veldig stort fokus på forebygging. Og vi har også et sterkt fokus på nettopp familievold og overgrep mot barn. Og det er jo det som er den store bekymringen min. At om vi får 162% økning i overgrep mot barn under 16 år, ja, da er det kanskje noe av det aller viktigste vi er nødt til å ta tak i. Og hvorfor har den økningen kommet? Er det fordi at det er blitt mer av det? Ja, det er også en stor del av det er fordi at det er blitt mer av det. Fordi at overgrepsmaterialet er mer tilgjengelig. Men det er også en ting at mørketallet nå tas. Hver gang man har spurt en person på plata, eller noen i barnevernet, så er det ofte den samme historien. Det er et hjem, vokst opp i et hjem preget av vold og overgrep. Jeg vil si det, at de grepene vi gjør nå i politireformen, gjør oss til å ha en historisk sjanse til å endelig kunne ta tak i de problemene, og det er vi sikre på at vi skal klare, og derfor så satser regjeringen fortsatt på politiet. Da er debatten om redegjørelse avsluttet. Presidenten vil foreslå at justis- og innvandringsministerens redegjørelse om bemannings- og beredskapssituasjonen i politiet sendes justiskomiteen. Det anses vedtatt. Sak 4. Interpellasjon for representanten Emilie Enger Mehl til klima- og miljøministeren. 2019 er villaksen år. Vänern-laksen er en genetisk unik laksestamme i Vänern, Klarälven og Femunden-Tryselelva. Laksen har forsvunnet for store deler av vassdraget på grunn av kraftverksutbygging. Et prosjekt hos fylkesmannen i 2015 slo fast at laksen kan komme tilbake. Potensialet er at Tryselelva kan være en av Skandinavas beste lakseelver. Laksen tilbake i fri vandring er en svært viktig miljøsak, og en viktig ivaretakelse av artsmangfold, kultur og mulighet for næringsutvikling i bygdene langs vassdraget, på den 40 mil lange strekningen fra Karlstad til Femunden. Det krever blant annet passasjer forbi de 11 kraftverkene, som laksen og smolt i dag ikke klarer å passere, og tett samarbeid med Sverige. Interreg-prosjektet, två länder, en elv, løper fram til mars 2020. Hvordan samarbeider regjeringen med svenske myndigheter for å få tilbake laksen i Tryselelva, og hva vil regjeringen gjøre videre når det pågående prosjektet utløper i 2020? Emilie Enger Mehl. President, i år feirer vi villaksens år.
Det internasjonale villaksåret 2019 er et år for å formidle glede og interesse knyttet til laks, og lære oss hva villaksen betyr for oss. Norge har som mål å ta vare på bestandene og sikre et naturlig høstbart overskudd. Direktøren i Miljødirektoratet introduserte villaksåret slik: «Villaksen vår har en unik verdi som art og naturressurs, som opphav til friluftsopplevelser, næringsliv og kultur. Vi inviterer nå alle interesserte til å være med og feire Elvenes konge i 2019.» President, Vänernlaksen, eller mer spesifikt Klarälvslaksen, er en genetisk unik og beskyttelsesverdig laksestamme som har sitt utspring i Sveriges største innsjø, Vänern. Den vandrer naturlig derfra og gjennom Klarälven i Sverige, over svenske grenser og inn i det som på norsk side er Trysilelva og Femundselva. Trysil og Femundvassdraget og Klarälven var tidlig en av de aller mest lakserike elvene i Skandinavia. På 1700-tallet ble det rapportert om inntil 50 000 fangne laks bare i den svenske delen av vassdraget, mens dokumentert fangst i den nedre delen av Klarälven på 1800-tallet lå på 8 til 30 000 laks årlig. Enkelte år ble det fisket mer enn 200 tonn årlig i hele vassdragssystemet, og til sammenligning ligger den totale fangsten av laks i norske elver i dag på mellom 200 og 400 tonn. Omfattende fiske- og kraftutbygging gjennom 1800- og 1900-tallet gjorde det etter hvert umulig for laksen å vandre mellom sine gyteplasser i elva og oppvekstområdene i Vänern. Trysilelva ble da tom for laks. President, i villaksens år passer det veldig godt å diskutere hvordan vi skal få denne unike genetiske laksen tilbake i fri vandring og reetablere den naturlige biologiske mangfoldet i Trysil- og Femundvassdraget. Laksen som tidligere vandret opp i Trysilelva er en skikkelig kvalitetslaks. Jeg har allerede nevnt at jeg snakker om en genetisk unik stamme, en av få gjenlevende globalt. Men det er også antagelig den største ferskvannslaksen i Norge. Den har en normalvekt på mellom 2 og 4 kilo, og det er funnet eksemplarer på opp mot 10 kilo. Den har naturlig god helse og er genetisk intakt. Den kan best beskrives som unik og uerstattelig, og det er et stort tap at Trysil-Femundvassdraget har mistet denne viktige innbyggeren og ressursen. Uten blokader i vandremønstret ville laksen ha vandret opp til 400 kilometer fra Vänern i Sverige helt til Femunden i Norge. Det kan også tenkes at frie vandringsveier for laksen ville gitt bedre livsvilkår også for andre arter i vassdragssystemet. President, vassdraget ble gjennom forrige århundre bygget ut med 9 kraftverk på svensk side og 2 på norsk side. I 1906 ble de første kraftverkene bygget ut på svensk side. Det fantes laksetrapper fram til ca. 1930-tallet, men laksevandringen begrenset seg særlig etter 1938, da den store høljestammen ble bygd. Kraftverkene gir i dag få eller ingen muligheter for at laksen kan passere. Det er ingen overlevelse etter passering av en eller flere kraftverksturbiner. Det innebærer at laksen ikke klarer å ta seg fram til gyteområder på norsk side i Trysil- og Femundvassdraget. President, det er gjort mange forsøk på å hjelpe laksen opp til gyteområdene. Gjennom noen tiår fra 30-tallet og ut på 80-tallet ble laksen transportert til gyteområdet på norsk side med bil, og fortsatt i dag foregår det biltransport opp til gyteområdene. Det er også satt ut tusenvis av yngel på norsk side av elva i senere år, også etter 2010. Dette er løsninger som ikke er bærekraftige og varer over tid, fordi laksen heller ikke klarer å ta seg tilbake nedover i vassdraget senere i livssyklusen sin. Det må betraktes som en nødløsning som har sikret overlevelse og det unike genetiske materialet som denne laksen utgjør, men altså ingen varig løsning. President, laksen tilbake i fri vandring er en viktig miljøsak. Det ville betydd